Jeg liker videoen da. Jeg har fått en bakke å bo på. Ja, det jeg bare tenkte litt. Det blir ikke. Jeg glemmer ikke. Nei. Det gjør det. Hæ? Vi kan ta en takke av til det. Jeg er nede på hjørnet. Er det vår bak huset? Ja, ja. Noen er fiender også. Tok vi Marui. Første rom klart! Er det klarert inne? Medic! Sivil! Ta dopa! Vi drar til dopa her. Bare ta bilen her, ja.
Begge tilbake. Kom. Hva kom det da? Hør. Vi må komme oss unna. Ja, vi må dra. Vi må stikke igjen. Bare må hvile opp av. Da det ett valg, da det midten. De ser helt tilfeldig bort på oss, bare bryr seg ikke. Opp med farta! Løp! Og på kommer etter oss. Jeg har litt spredning, da. Du burde ligge gå front, du, da, med MG. Ja, du er for du skal være nummer tre, to eller tre. Hvor mange var her? Jeg joiner dem ned der, ja. Ja. Få med en MG, da. Det var fire og vi... Ja, da de alle medikene. Nei, nei, ikke alle medikene. Tobias, du tilbake her. Ja, greit. Åh, hei! Sitter dere godt? Pang! Du er død. Her. Ja.
Vi vil ikke ha en eneste soldat inn I inngjæringen vår. Det vi det så skyldt på. Ja, nå trekker vi alt ut, så legger vi oss ut. Så får vi egentlig prøve å bygge opp... Så fikk vi dette kartet. Vi skal gå ut. Gå ut! Vi vil ikke ha krig I vår leir. Gå! Går opp igjen, Adi. Gå! Ellers det utgang der. Det her eneste utgangen! Da må passe på området. Det går fint. Nei, jeg beklager. Altså, det bare kontrollerer at det ikke går. De har gått ut. De har gått ut nå. De driver stadig vekk og prøver seg, da. Kommer straks til. Ja, vi kommer straks. Da tar vi det videre, så... Nei, forløpig har vi det for oss selv. Hei! Kan du gå?